Brøkregning, del 1. Brøkregning de vanlige operasjonene pluss, minus, gange og divisjon anvendt på de rasjonale tallene Q, A delt på B, slik at A de naturlige tall, hele tall, og B med i de naturlige tall, som også kalles brøkka. En brøkk er altså et tall på formen brøkk teller delt på nevner, A delt på B, hvor A kalles telleren og B kalles nevneren. Eksempel på brøkregning. 2 delt på 3. 2.349.745 delt på dette store hele tallet. Minus 2 delt på 7. Og 1 delt på 1 er alle eksempel på brøkka. Noen kommentarer angående brøkregning. Brøkregning kan utvides til alle reelle tall R, det vil si A og B kan være desimaltall, men for å introdusere regnereglene for brøkka, så er det vanlig å restriktere A og B til hele tall. Legg merke til at vi aldri kan dividere med null. Det vil si nevneren B kan aldri være lik null. Når vi har A delt på B, så må vi ha at B er forskjellig fra null. Kommentarer. Brøkregning. Alle heltallene er også brøkka. For 1 er det samme som 1 delt på 1, 2 er det samme som 2 delt på 1, og 3 er det samme som 3 delt på 1, altså brøkka. En brøkk A delt på B kan tolkes som forholdet mellom A og B, det vil si hvor stor A er i forhold til B. Alternativt kan en brøkk skrives på en mer tradisjonell måte via divisjon. A delt på B er A dividert på B. Forkorte og utvide brøkka. En helt spesiell egenskap ved brøkka er at forskjellige brøkka kan representere samme tall. 0,5 er det samme som 1 delt på 2, som er det samme som 2 delt på 4, som er det samme som 3 delt på 6, som er det samme som 4 delt på 8, og så videre oppover. Denne egenskapen ved brøkka gir muligheten til å forkorte eller utvide brøkka. Brøkken utheva i rødt, altså en halv, denne her, og den brøkken kan ikke forkortes ytterligere, siden telleren og nevneren ikke har noen felles divisorer. Divisor. Definisjon av divisor. Et naturlig tall D er en divisor til et heltall A, dersom A er delelig med David, det vil si A delt på David er et heltall. La oss se på noen eksempel på divisorer. Tallet 7 er divisor til 42, siden 42 delt på 7
er 6. Tallet 6 er divisor til 42, siden 42 delt på 6 er 7. Tallet 23 er divisor til 46, siden 43 delt på 20, 46 delt på 23 er 2. Altså 7 er divisor, fordi at når vi dividerer til 42, for når vi dividerer så får vi et heltall. 6 er divisor til 42, fordi at når vi dividerer så får vi et heltall. Og 23 er divisor til 46, for når vi dividerer så får vi et heltall. Altså divisor, divisor, divisor. Felles divisor. Definisjon. To heltall A og B har en felles divisor David, dersom David er en divisor til både A og B. La oss se noen eksempel på felles divisor. Tallet 2 er felles divisor til 46 og 42 og 46, siden 42 delt på 2 er 21, og 42 delt på 2 er 23, altså heltall og heltall. Da er 2 og 2 felles divisor for 42 og 46. Tallet 13 er felles divisor til 39 og 104, siden 39 delt på 13 er 3, og 104 delt på 13 er 8. Altså 13 er divisor til både 39 og 104, fordi at når vi deler på de tallene så får vi heltall, heltall. Forkorting av brøk. Setning. En brøk A delt på B, hvor telleren A og nevneren B har felles divisor D, kan forkortes ved å dividere både A og B med David. Altså A delt på B er lik A delt på D delt på B delt på D. La oss se på noen eksempel på forkorting av brøkene. 10 delt på 6 er det samme som 10 halve delt på 6 halve, og det er det samme som 5 tredeler, fordi 10 halve er 5, og 6 halve er 3. Altså, 2 er felles divisor til både tallet 10 og 6. 2 er felles divisor. 18 delt på 27. Det er det samme som 18 delt på 9, 27 delt på 9. Men 18 delt på 9 er jo 2, og 27 delt på 9 er 3. Altså 9 er felles divisor til både 18 og 27. Så til slutt, 24 delt på 13, det har ingen felles divisorer. Utvidelse av brøk. Det motsatte av å forkorte en brøk er å utvide en brøk. Å utvide en brøk er mye enklere enn å forkorte en brøk, siden vi kan multiplisere teller og nevner med samme tall. Det vil si, vi trenger ikke å finne felles divisor.
Setning. Utvidelse av brøk. En brøk A delt på B utvides ved å multiplisere teller og nevner med samme heltall, David. Så vi får A delt på B er det samme som AD delt på BD. La oss se på noen eksempel på utvidelse av brøkene. 5 delt på 3. Det er det samme som 5 ganger 2 delt på 6 ganger 2. Som er det samme som 10 delt på 6. Altså utvidelse av brøk. La oss se på 2 delt på 3. Det er det samme som 2 ganger 9 delt på 3 ganger 9. Som er 18 27 deler. Altså utvidelse av brøk. Og til slutt, 24 trettendeler er det samme som 24 ganger 3, delt på 13 ganger 3, som er det samme som 72 delt på 39, altså utvidelse av brøk.